Før så pleide jeg å være overbevist om at jeg var født ut av ondskap. Og da jeg var liten, så fikk jeg ganske mange blikk og kommentarer som fikk meg til å virkelig tro på det. Og derfor så var jeg mye redd som barn. Jeg slet med å få sove, for det var som om det var liksom som om jeg kunne føle all umenneskelighet, alt det brutale og fæle som har skjedd i fortiden. Det var som om alt bare var samlet i en klump som lå inne i magen min, og så ble det etter hvert innskravert i beinmargen min, og jeg klarte liksom ikke å få det bort. Hev det over det, Anlaug, det sier mamma. Du må være sterk, det er sånn man overlever her i verden, og du er ikke født ut av ondskap, men du er født inn i en verden som er skapt av ondskap. Men mamma, kjære deg, hvorfor kan ikke engang du snakke med meg om det, når alle andre tydeligvis snakker om det? Jeg er snart 20 år, og du vil enda ikke snakke ordentlig med meg om at faren min var en nazistsoldat. At han så folk dø, og at han kanskje drepte selv. Han var god. Det pleier du å si. Han var ikke som de andre. Han måtte bare følge en ordre. Han var på feil sted til feil tid. Du må slå deg til ro med det, Anlaug. Men Sandra, jeg kommer aldri til å kunne klare å slå meg til ro. For du vet, og jeg vet, at jeg er like overrasket over at jeg fremdeles er i livet for hvert eneste sekund som går. Jeg klarer bare ikke å forstå hvorfor ikke ondskapen har kommet og tatt meg igjen da. Hvorfor ikke vi har fått en straff for det som skjedde den gangen. Men du skal ikke tro at jeg ikke syns at du er sterk. For det mener jeg virkelig at du er. Du er sterk som bærer på alt du gjør. Som for eksempel den esken med ting som var igjen etter faren min, da han plutselig bare forsvant. Den esken som blant annet inneholdte brevet, som fortalte om at han hadde en datter i Tyskland og en kone. Det er ganske rart å tenke på, da. At jeg gikk så mange år uten å vite om at jeg hadde en søster. Hun heter Lisa. Hun er ganske skjønn. Og vi ligner litt. Men hun har et sånt spesielt glimt i øyet som hverken jeg eller moren min har. De glitrer, og det får meg til å tenke litt på nordlyset som vi har her i Harstad. Og jeg lurer på om faren min også hadde det. Ofte så liker jeg å se for meg at han sto på det stedet ved vannet som binder fortid og fremtid sammen, og tenkte på henne mens øynene glitret. Og så lurer jeg jo litt på om de glitret mens han gjorde jobben sin. Mens han så alle de menneskene lide, og mens han tok dagboken fra den russiske fangen, glitret øynene hans da også. Den boken, den var så fysisk og konkret da jeg fikk den av moren min. Det var som om all ondskapen i verden var samlet på ett sted, og at det lå mellom sidene på den. Og den boken, den lukta rart. Er det sånn umenneskelighet lukter? Lukter faren min slik? Lukter jeg slik? Er det derfor folk har sett og pekt og hvisket i alle disse årene? Selv om jeg ikke kunne forstå hva som sto i den boken, siden det var på russisk, så fikk det bare stemmene i drømmene mine til å skrike høyere og høyere, og jeg kunne ikke beholde den boken, det klarte jeg ikke. Så da jeg viste den til Lisa i sommer, så lot jeg henne få ha den videre. Hun vil gjerne finne mer ut om hva som står mellom linjene på disse russiske ordene. Og så vil hun gi den videre til familien hans, der hun mener at den hører hjemme. Og jeg kan forstå det, men vi er litt forskjellige der. Vi er forskjellige i form av at
jeg ville aldri kunne klare å overrekke denne boken og se disse menneskene i øynene med tanken på alt faren vår har vært med på å gjøre. Jeg ville ikke klart å møte det blikket uten å bli tre ganger så skamfull over hvem jeg er og hva vårt blod har vært med på å gjøre i denne verden. Så ville jeg blitt tre ganger så overrasket over at jeg fremdeles er i livet for hvert sekund som går. Tre ganger så skamfull, tre ganger så overrasket og tre ganger så redd for at øynene mine også skal glitre når jeg står og ser utover havet på det stedet som binder fortid og fremtid sammen. Akkurat slik som faren min gjorde.